flotteste hingst. I kveld skal vi offre dette blod til mor jord, så hun kan gå ut av sin bolig og treffe far himmel. Og med dette hellige ekteskap mellom himmel og jord får vi en god grøde som vil berge stammen gjennom vinteren. Thank you.
Røya. Odin. Hilde i to! Hilde i Odin! Hilde i Frigg! Hilde i Frøya! Hvis noen andre vil ære gudene, er det bare å gå. Hjelp oss!
La oss se den rette veien. Styrke! Ja, styrke til å være alt vi kan være. Kjære Frigg, mor, magi, pust. Til småfolket. Hjelp oss. Guide oss. La oss få en fin høst. Alle guder, velsigne deg som vakter dette ved i fortid, nåtid og framtid. Takk alle guder som passer på. Takk, Freya.
Takk for alt dere har gitt. Takk for alt det dere gir. Og takk for det vi vil få. Takk, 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 takk. Skal vi tromme for gudene, slik at vi forstår virkelig at vi ærer dem?